Så nå kommer vi til litt mer funksjonsdrøfting, men denne gangen så har vi jo med hjelpemidler. Og det første vi skal gjøre er at vi har fått et funksjonsuttrykk, og oppgaven er i første omgang å tegne grafen til f. Og siden vi har lov til å bruke hjelpemidler, så har jeg valgt å ta i bruk GeoGebra for å gjøre det her. Og der har vi GeoGebra opp. Så det vi kan gjøre her er å bare skrive inn funksjonen. F av x er lik x i tredje minus 2x i andre minus 5x pluss 6. Bare sjekke at det var riktig. Minus 2x i andre minus 5x pluss 6, ja. Fantastisk. Og da får vi opp en fin graf som er tegnet for oss. Egentlig litt glad for at jeg slapp å gjøre det her for hånd, fordi det er jo litt kjedelig, for da må vi jo vite alle ekstremalpunktene, og i tillegg litt nullpunkter og sånne ting, bare for å få laget skissa litt fin. Men her hadde vi lov til å bruke hjelpemiddel, så jeg er egentlig litt glad for det.